Ja, Johanne, ferdig med en ny treningsøkt med godt over 20 spillere i dag. Stor bane. Hvordan synes du økta her var? Det var morsomt å spille i dag. Vi hadde jo fikk spilt med fullt lag, og det er jo veldig stas. Det har blitt mye 4 mot 4 og 5 og 6 og 7, så det er morsomt å kunne spille med 11 og få til litt ordentlig langspill, sånn som vi pleier. Taper passningsøvelsen, vinner øvelse 2 der med de tre målene, og taper i spill mot, når vi kjører Norge mot Spania. Hvordan opplever du de tre forskjellige delene der? Det er vel sånn at landslaget til Norge er litt svakere enn spanske landslaget, det har vi sett flere ganger. Neida, det var litt ærgelig det. Så skal det bare en liten feil til, særlig på passningsøvelsen, da, før det blir katastrofalt. Men sånn er det. Vi jobbet jo på... Vi hadde jo tre nye jenter som ikke har vært med så mye før, og da er det litt å sette seg inn i med en gang. Men de klarte seg veldig bra. Sånn er det. Så så det kanskje som samspillet satt litt bedre sånn sett hos de spanske? De gjorde det, altså. De var veldig flinke til å forskyve og til å slå de lange og komme i rommet der som... Det er det som vi pleier å gjøre i kamp også, da. Det er tydelig. De også hadde jo noen nye, men det fikk det til å ikke være, så all kreds til de for det. Men det er godt å se kanskje at også de spanske lærer seg den spillestilen vi ønsker å få inn, og ikke bare oss norske. Absolutt, vi merket det jo i kampen også forrige gang at det kunne bli litt mye spansk fotball på slutten der, så det er bra at de skjønner at vi spiller norsk fotball her. Det funker. Herlig.